Hei du, Vidar Løfshus. Det er en Torjef Gjerstad her. Og så har jeg et snåsamann. Jeg har lyst til å rette litt kritikk åt deg. For at du har valgt å ekskludere han Petter Northug ifra verdenscupåpningen i Kusamo. Jeg er djupt skuffa, og jeg vil bruke all min kraft til å kunne fortelle deg at du må ringe han Petter og gi han beskjed. Han får gå i verdenscupåpningen. Lell. Takk.